Hei! Dette Helene fra Singlott med et nytt kaffepausetips. I dag skal jeg snakke om noe som i hvert fall vi bruker ofte, og som gjør at vi både sparer tid og får mindre hodebry. Og det er det å bruke automatiske regler for Facebook-kampanjene dine. Hvis ikke du vet hva regler er, det er rett og slett en måte å si fra til Facebook at når visse regler er møtt, så er det noe som bør skje. Det kan være for eksempel at hvis man har for høy frekvens i kampanjene sine, at du får en mail fra Facebook slik at du kan gjøre endringer. De endringene Facebook kan gjøre er enten at de pauser kampanjen, eller at de endrer budsjettene. Det er utrolig mange forskjellige regler du kan sette, det er nesten uendelig. Det kan være alt fra at CPC er for høy, frekvens er for høy, at ROI er for lav fra kampanjer, eller at kampanjen for eksempel har brukt over 8% av det totale budsjettet sitt. Du kan enten endre reglene direkte i annonseadministrasjonen, helt til høyre når du har de forskjellige valgene fra å sette opp AB-test og nye kampanjer og så videre. Eller hvis du da går inn i Business Manager i bedriftsinnstillingene, eller bedriftsverktøyene som det heter, der har du mulighet til å velge automatiske regler. Du har mulighet til å for eksempel sette at kampanjene sjekkes hver dag, flere ganger om dagen, eller sjeldnere enn dette. Du kan også legge til flere folk, sånn at flere folk enn bare deg mottar for eksempel en e-mail når de forskjellige reglene er møtt. Dette er jo et helt fantastisk alternativ for dere for eksempel som har masse kampanjer dere må følge med på, kanskje flere hundre kampanjer, og som ikke har tid til å hele tiden finjustere CPC og klikkrate og så videre. Dette lar deg oppdage hvis det skjer noe litt mer drastisk for å unngå unødvendige negative situasjoner. Så er det jo ikke sånn at Facebook var opprinnelig ute med dette her. Dette var Google som kom ut med for veldig lenge siden. Og det er også fantastiske muligheter for å bruke regler for Google-kampanjer. Hvis ikke du har brukt regler til nå, så anbefaler jeg veldig sterkt å begynne å teste dette. Særlig hvis du har veldig mange kampanjer kjørende samtidig for eksempel mange ulike kunder. Da det lar deg ha litt mer kontroll og unngå for eksempel å bruke unødvendig mye budsjett. Hvis du har noen ting som du lurer på, eller noen ting som du står litt fast med, som du har lyst til at vi skal diskutere her, så er det bare å sende oss en melding eller legge en kommentar under, så snakker vi selvfølgelig gjerne om dette. Takk for i dag. Ha det bra.